Mandag, klokka halv sju, jeg sover lenge. Egentlig så er det jobb igjen, men jeg har tatt en ekstra ferieuke. Jeg kommer til å jobbe 50% hjemme, for at ungene sin barnehage starter ikke først neste uke. Eller SFO, så jeg tror det blir litt fint med litt tid sammen med dem. Nå skal jeg ned og trene en barnemor, og så skal vi se om vi får vært litt effektive og gjort noe i dag. Bare for å vite, jeg hater å jogge, men jeg må. Nå har jeg sett halvveis. Noah da. Nå skal Noah jogge. Nå er jeg ferdig. Han kobler den til selv. Nei, jeg hadde hørt for noe tøys. Nå, sykt bra økt. Jeg ser at det virkelig er bra å ha fri i helgene. Og jeg har hvilt egentlig ganske, i hvert fall i går, tror jeg bare satt på sofaen nesten hele dagen. 1000 skritt, det er ikke ofte jeg har unna. Nå er det en velfortjent dusj, og så litt jobbing. Så er jeg ferdig stelt nå, og så tenker mange at jeg kanskje ikke har på øyevipper. Men jeg synes det er utrolig deilig å bare la smøre meg godt og la huden hvile litt i randet. Det er litt rart å snakke til seg selv i speilet. Og jeg synes det er veldig rart å filme denne veien. Det var så vidt jeg fikk gjort det nå. Egentlig på vei ned til å jobbe, men så ser jeg at det er litt rot, så jeg tar ting litt sånn underveis. Her er det jo Legoen til guttene. Noah, han fikk Lego til bursdagen sin. Så da tenker jeg at han kan ha det inn på rommet sitt. Det er lett å gjøre dette med en hand. Så ser jeg jo at sofaen, den må fluffes litt grann. Samme her. Der. Og så tar vi med dette ned. Og setter. Så er det området her good to go. Hei, Noah. Skal vi kysse deg? Da plukket jeg opp litt, Janne. Noah klær seg. Så ser jeg jo egentlig det at jeg må ta ut oppvaskmaskinen. Men det tenker jeg at det kan Emma gjøre etterpå. Jeg har forresten sett denne basilikummen. Jeg var på en sånn lokalgartneri, og jeg har faktisk hatt den i en uke nå. Så det blir spennende å se om jeg klarer å holde den litt lengre. Jeg fikk litt tips til at man skal vanne, sette den i vann i en halvtime, og så skal man ta den ut av vannet. Og så gjør man det hver gang den er tørr, så skal den visst holde seg. Den her har jeg da, det her, godteripapir. Jeg glemte å sette den på vask i går, eller henge den opp. Så da hiver vi inn en ny tablett. Jeg vet ikke helt hvilken det skal i, så jeg bare, hod. Miljøsvinene som er. Så nå er egentlig de fleste rommene på min vei tatt. Det synes jeg er litt ok å gjøre. Nå er det her. Og så ser jeg at putene står feil. Noen synes sikkert det er helt teit. Men det er viktig for meg. Skal vi se. Der. Så har vi denne. Vi har noe grønt. Jeg elsker grønt. Og sånne gode grønnfarger. Det er godt bare å ha den liggende sånn. My spare phone. Sikkert litt rart. Og så har vi dette. Sånn. Nå er det nesten ferdig her. Må jeg ha noe drikke. Jeg prøver sånn intermittent fasting. Så da
blir det rett og slett bare isbiter og vann frem til 11:30. Men det går egentlig veldig greit. Det er ikke så lett å gjøre alt med en hand. Oi! Det så jo bra det gikk. Ja, det regner over flott da. En liten fun fact er det at når jeg var gravid med Noah, så elsket jeg isbiter. Altså, jeg spiste isbitsuppe hele tiden. Det var det beste, vet du. Og det er jo det beste Noah vet. Han elsker isbiter. Han er helt gal etter det. Vi har hatt overnattingsbesøk av Tildemor i natt. Og nå har de sjusovende sovet helt til nesten 10. Jeg tror Tilde sover enda. Nå er det yoghurt og musli til frokost. Jeg har holdt på å jobbe en liten stund nå, så nå er jeg nesten ferdig. Det er så sykt kaldt. Er det veldig kaldt, Tilde? Nei. Er det ikke? Jeg fryser kjempemasse. Kanskje fordi at du må ha på deg, de her blir varme. Så den blir varm på øynene, liksom? Ja, og da går det mer over. Så går det ofte bare litt over skapet. Det blir så mye fettmerker. Spesielt over her. Legger seg ting i sporet. Går litt over benkene. Jeg bare føler at det alltid er noe tyt her. Så den kjøkkenøya, det er jo litt sånn spisestasjon for ungene, men den må vaskes ofte. Heldigvis er jeg lang, for den er så svær å vaske over. Så litt mens jeg vasker, så må jeg jo sette stolene på plass etter de. Det er aldri enkelt. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg sier det, men... Så skulle jo Emma, som dere vet, ta ryddet ut oppvaskmaskinen. Hun har tatt halve, og så stakk hun til naboen. Så det blir jo litt spennende å se når dette blir gjort. Og så er det selvfølgelig litt leit og sånn overalt. Men dette bordet her, ser dere at det er så skjoldete. For det har ikke vært sånn. Plutselig så ble det sånn. Og jeg lurer på om det er et vaskemiddel, eller om at det er belegget. Nå er det bare såpe og vann på. Jeg blir ikke fornøyd. Jeg lurer på meg, Emma. Jeg liker veldig godt bordet, for det er kjempestort. Men om jeg må, jeg har ikke lyst til å legge på sånn der plastfilm, men om jeg må bemale det et eller annet. Vi får se hvordan det blir nå. Ser jeg at vindueskarmene må tas. Oi! Og så er de her to tilbake. Nå skal de rydde ut oppvaskmaskinen, og de er veldig flinke. Jeg er dårlig. Matteo, ikke sleng det opp i sånn da. Så nå så er det egentlig dette som har stått her. Men så skal det stå sånn. Eller skal jeg ta... Hva synes du, Emma? Den her store dillen. Den er litt sånn et smykke av en dill. Stående her. Er ikke det litt sånn... Er det litt for grønt? Hva synes du, Emma? Den lille? Ja. Den store her da, hvor skal den være henne? Da har Emma talt, og hun er veldig god på... Ja, jeg er enig. Hvor skal den stå hen da? Altså, det er jo helt riktig. Det er jo sånn den bør stå. Bra, Emma. Ja, den var det. Matteo, takk. Takk skal du ha. Men jeg må jo bare si det at mange spør meg om jeg gjør alt, men i mange av de TikTok-filmene så filmer jeg jo bare korte snutt der mamma gjør ting. Men er ikke dere ganske flinke til å hjelpe til når jeg spør? Ja. Jeg synes faktisk det. Ja. Matteo skal vente på deg. Så nå setter Emma på robotstøvsugeren, og nå har de ryddet ut av oppvaskmaskinen. Så gode dere. Akkurat nå så setter jeg meg ned litt sammen med Noah, og slapper av med han. Han har sittet på iPaden litt for lenge nå, mens jeg jobbet. Og så når jeg var ferdig på kjøkkenet, så fikk jeg et eller annet på tåa. Så jeg vet ikke om det er glasskod, eller hva det er for noe. I hvert fall prøve å få det ut. Nei, men Noah rydder du også? Du vil ikke sitte her og kose litt med mamma da? Det er litt koselig med litt kos. Kan jeg få 1000 millioner nusser? Nei. Nei! Vi kan få 2 nus. Nei, jeg må ha noen på til. Nei, jeg får bare 2 nusser. Ok.
Men du er litt glad i å bli nusset på. Jeg må se på to nytt. Ja. Kom igjen, en til. Så nå har jeg og Noah, vi har sett på Scooby-Doo, har vi ikke det? Så nå skal jeg lage litt mat til Noah, og så må jeg ha litt mer kaffe. Mamma, du får tre mat. Ja. Da må jeg få mer mat etter. Nå skal jeg lage en TikTok. Jeg har kjøpt litt bokser, som jeg skal sette på plass. Jeg sier for det er igjen. Noah sitter her og spiser nougatti, og så må jeg ha litt kaffe. Emma og Matteo har vært ute og lekt med naboene i hele dag. Jeg holder på å lage middag. Noah og jeg har koset oss litt i dag, fått jobba en del. Stian kommer hjem om en halvtimmes tid. Så det blir hjemmelaget hamburger som jeg egentlig har laget før. Så nå skal jeg bare defroste de, og så etter vel tine. Jeg får noen sånne engelske ord til. Så nå er Stian kommet hjem fra jobb, og nå er det middag på gang. Så er det deilig salat, pølser og hjemmelagde hamburger. Så nå er denne dagen på hell. Jeg har akkurat vært i posten og hentet pakker, nye vipper. Matteo skal han skal ha overnatting, og så sitter Stian her og leser reklame. Han ser etter noen gode ku. Du ser litt 80 år ut nå. Jeg er litt 80 år. Mange var brillene der, og så... Der har vi 80 år gamle Stian. Sveisen har vi på plass også. Sveisen har vi på plass. Jeg tror jeg kutter denne filmen for nå. Så i kveld skal jeg og Stian kose oss med... Kanskje et glass vin? Kanskje. Og noe på TV. Og så prøver vi dette igjen en annen dag. Håper du får en fin dag.